Hei alle sammen! Nå kommer Super Mario Brødrene Supershow! With the Mario Brothers and plumbing's our game. We're not like the others who get all the fame. If your sink is in trouble, you can call us on the double. We're faster than the others, you'll be hooked on the brothers. So hang on to your seat. Get ready for adventure and remarkable feats. You'll meet Koopas and Troopas, the princess and the others. Hanging with the plumbers, you'll be hooked on the brothers to the bridge. Ikke kikk! Jeg kikker ikke! Er du sikker på at du ikke kikker? Jeg kikker ikke! Ok! Gratulerer med dagen, Luigi! Blås ut alle lysene og ønsk deg noe! Jeg håper at alle dine ønsker går i oppfyllelse! Mario, du er den beste broren en bror noensinne kunne ha. Takk skal du ha. Her er presangen din, Luigi. Og spesielt til deg. Gratulerer med dagen, Luigi. Wow! Dette gavekortet gir hermed Luigi en gratis dansetime hos Shabadoo. Gratulerer med dagen. Hilsen, Mario. Dette er utrolig, utrolig! En dansetime hos Shabadoo! Det er akkurat det jeg ønsket meg, og rett før det årlige rørleggeballet! Jeg har også meldt meg på! Jeg kunne ikke motstå fristelsen! I morgen skal du og jeg danse! Nei, glem det! Nei, det går ikke! Det kan vi ikke! Vi er ikke klare! Vi må varme opp først! Men vi kan øve! Vil du? Okay, da setter vi i gang! Snurr, er du klar? Brothers and plumbing's the game. Found the secret water zone while working on the drain. Lend the princess a hand in the mushroom land. Join the action with the plumbers, you'll be hooked on the brothers. Now evil Koopa and his troopers are up to misbehaving. They kidnap the princess, mushroom land and saving. Abusing and confusing, everybody discovers they can't help but be hooked on the brothers. Jungelfeber. Rørleggerlogg nummer 505. Vi slet oss gjennom Amazonasjungelen på utkikk etter Sheldon, den mystiske heksedoktoren. Nå tar vi lunsjpause. Mario, du har nettopp spist 3 guavaer, 4 brødfrukter og 2 bananer. All mat som ikke er pasta gjelder ikke. Hvorfor er det så viktig at vi finner denne Sheldon-karen forresten? Fordi han er den beste heksedoktoren som finnes. Dyktig nok til å blande en gift som kan befri mitt rike fra Koopa for alltid. Hallo! Hvem sa at vi skulle ha lunsjpause? Vi må komme oss videre. Vel, har dere funnet ut hva de klønete vaskefatthjernen er ute etter? Ja, deres høyhet, Koopa. De leter etter Sheldon, heksedoktoren. Han har jeg hørt om. Han er den beste eliksirmikseren i jungelen. Ja, det er derfor de vil treffe ham. For at han skal blande en magisk medisin som setter deg ut av spill. Jaså, det skal du nå se på. Og jeg vet hvordan man jukser. Hallo! Hvor langt er det igjen til denne heksedoktors landsby? Det er rett over på den andre siden av denne streken. Og der burde vi være omtrent akkurat nå! Hjelp! Wow! Denne klønnen
kløften må være minst 5 kilometer dyp, jo. Ja, det står det på kartet. George-kløften, 5 kilometer dyp. Vel, det var det. Vi får snu og dra tilbake. Nei, vi kan lett komme oss over. Bare se. En så falleferdig bru burde hatt en advarsel hvor det står ingen adgang. Se deg omkring, Luigi. Det finnes ingen advarsel. Kom igjen! Der kan du se! Det finnes ingen advarsel, dine rørfriker, fordi jeg har stålet den. Ok, Koopa-gjeng, nå angriper vi! Det er det nå. Det stemmer. Dere kan ikke gå tilbake, men dere kan gå ned. Ha det, kloakkrensere! Vi trenger bare å klatre opp på denne siden, så er vi på vei. Ja. Vi vil jo være på denne siden uansett. Det er jo ikke så ille, dette her. Det er så ille! Albatross fører til skvadron. Bomben er på vei. Hva er dette hvite for noe? Jeg vet ikke, men det klør noe forferdelig. Det er mitt eget kopasterke kløpulver. Det kommer til å klø så fælt at dere faller ned fra broen. Nå skal jeg hente heksedoktoren og hans magiske medisiner og benytte meg av dem. Albatross med bomber i full fart. Rett mot oss også. Den store der er faktisk så godt som fremme. Dette er kanskje utveien. Hvis du vil unngå at jeg drar av deg, Nebbe, så fly tilbake til vennene mine! Alle mann ombord! Vi må finne heksedoktoren før Koopa gjør det! De vemmelige rørleggerne er nok på vei mot sin død akkurat nå! Deres ondskap! Deres ondskap! Avbryt meg aldri mens jeg feirer en triumf! Men se! Pasta la pasta! Ok! Hvem av dere har gjort en tabbe? Hvem har ødelagt alle mine hudspekulerte planer om bakholdsangrep? Se deg for ditt eggekrater! Eller bedre, fyr! Nødlanding, hegg i ansiktet. Ta på dere sikkerhetsbeltene. Pass på. Sett i gang fort. Vi har dårlig tid. Har dere det bra? Nei. Kløpulveret til Koopa holder på å gjøre meg helt sprø. Ja, jeg føler meg som om jeg hadde fått 1 million myggestikk. Denne gangen gjorde Koopa noe som virkelig fikk konsekvenser. Ikke bare stå der og klø dere. Da kommer Koopa først til heksedoktorens landsby. Løp rundt landsbyen 7 ganger baklengs.
Hvis ikke det hjelper, skal du svømme i det rosa havet, danse kyllingfunkdansen, og så går du tilbake til gresshjerten. Og så er det kuriert. Assistent, kom med den neste pasienten. Hei, doktor. Kan du blande medisin inn i en kumagesekk? Dessverre har jeg aldri lært det på heksedoktorskolen. Du kan lære det nå. Det klarer vi ikke! Vi kommer ikke gjøre noe annet å klø! Det er bare begynnelsen, vaskefat hjerner! Og mens dere klør dere ned i graven, kommer dere styktige heksedoktor til å mikse skumle medisiner for meg! Koopa har virkelig klart det denne gangen! Ja, og han har heksedoktoren, og det eneste vi kan gjøre er å bli her og begå klø-selvmord. Skynd deg, smørfinger. Finn en motgift som kan redde vennene mine. Slapp av, prinsesse. Jeg har sett sjefen min blande antiklø-medisinen sin en billion ganger. Oi, det var vist formelen for masseproduksjon av badekarret. Jeg klarer ikke. Vi trenger heksedoktoren. Jeg må visst gå på egen hånd og få han ut av Koopas klør. Nei, prinsesse. Det er for farlig. Du skal lage en medisin til meg som hindrer prinsesse Fluesopp i å redde soppefolket og ødelegge all moro for meg. Ellers? Ellers mater jeg disse skrubbsulte preiene med deg! Er dere så sulte? Hvis du vil ha en medisin, så får du få en medisin. Jeg kan finne heksedoktoren før Koopa tvinger ham til å gjøre noe forferdelig. Nei! Hva er det? Smørfinger! Hva gjør du her? Jeg kunne ikke la deg møte Koopa alene. Takk, smørfinger! Vi har ikke tid til takknemlighet, prinsesse. Medisinrøyk! Heksedoktoren koker et eller annet! Kom! Grønnsaker, litt urter og krydder, 4 venstre bein fra et høyre hent tusen. Er det alt? Kommer den medisin til å forvandle prinsesse Fluesopp til en hjelpeløs stein? Reddikene! Jeg glemte reddikene! Du lurer meg sjelden! Lurer deg? Hvorfor skulle jeg lure min beste venn Koopa? Denne medisinen er ferdig! Nei! Heksedoktor Sjelden har slått seg sammen med kong Koopa! Hva? Ta dem! Takk skal du ha, prinsesse. Du har spart meg for bryderiet med å jakte på deg. Du er så snill mot meg. Å være snill mot deg blir i hvert fall det siste jeg gjør. Du har rett. Dette er det siste du gjør. Heksedoktor, dusjen med medisin, så hun blir forvandlet til en stein. Det skal bli deres høyhet. Doktor Sheldon, jeg kan ikke tro det. Du er forgjeven. Jeg sier opp jobben som din assistent. Pass deg, smørfinger. Og du, prinsesse. Med klokk!
Den medisinen forvandler ikke noen til en stein. Nei, det er min kraftfulle klørmedisin. Og det er nettopp hva Koopa fortjener. Jeg burde ha skjønt at du egentlig ikke sto på Koopas side. Hva med mine venner, Dr. Sheldon? Kan du kurere dem? Jeg, den beste heksedoktoren som kan parkere hvor som helst i jungelen. Jeg kan gjøre et forsøk. Jeg er for utmattet til å klø mer. Ja, samme her. Det er fordi dere ikke har fått min berømte motgift. Motgift? Ikke motgift. Ta-da! Spaghetti! Hjelper det virkelig mot kløe? Nei, men det blir så opptatt av å spise at de ikke merker den lenger. Kom inn! Hei! Hei, Mario, hva skjer? Gratulerer med dagen, Luigi, baby! Dette er utrolig! Dette er utrolig! Er du virkelig Sabadoo fra suksessfilmene Elektrisk Boogaloo og Breakin? Det kan du stole på! Skal du virkelig gi oss en dansetime? Det kan du stole på! Skal du presentere oss for noen flotte breakdansende jenter? Det kan du ikke stole på! Vi skulle danse, ikke sant? Ja, la oss danse da, karer! Ja! Fotspor! Vil du at vi skal gå oss bort, eller hva? Det er undervisningsutstyret mitt! Det minner meg om twist, det der! 5, 6, 7, 8, 2, 1, 2, 3, nei, 2, nei, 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 nei. Dere gjør stor suksess på rørleggerballet. Ja, det kan vi takke deg for, Sabadoo. Takk for det, baby. Vi hadde ikke klart det uten deg, Sabadoo. Okay. Kom igjen, nå er det på tide at du viser hva du kan. Vel. Kom igjen, Sabadoo. Jeg ventet bare på at dere skulle spørre. Ja! It's time to go, do the Mario. Take one step, and then again. Let's do the Mario all together now. You got it. It's the Mario. Do the Mario. Swing your arms from side to side. Come on, it's time to go, do the Mario. Take one step, and then again. Let's do the Mario all together now. Come on now, just like that.